Det blir sagt at fotball er lidenskap, men for de aller fleste er fotball lidelse. Frykt for å tape. Frykt for ikke å vinne. Angst for motstanderen. Smerte etter et nytt nederlag. Forsiktig optimisme, knust av et nytt tap. Håp om endelig å vinne seriegull, knust. Håp om å unngå nedrykk, knust av en dommerfeil. En spiss med måltørke, en keepertabbe. Men av og til, en sjelden gang, en søndag i april eller oktober, ruller ballen perfekt mellom dine elver. De røde, eller de blå, de gule og svarte, hvittrøyene, en søndag stemmer alt. Og du forstår at engelskmennene har helt rett når de kaller dette «the beautiful game».